Hei! Vi skal i denne forelesningen gå gjennom hvordan man kan vurdere kvaliteten på et vitenskapelig arbeid. Dere har jo lest en del vitenskapelige artikler, og dere har sikkert lagt merke til at selv om artiklene har ulikt innhold og design, så er det visse likestrekk i struktur- og formidlingstradisjon. Blant annet så er alle vitenskapelige artikler bygd opp etter denne IMRAD-strukturen. Introduction, der man går gjennom litteraturen på området og bygger opp et rasjonale for problemstillinger. Methods, der man systematisk beskriver design og metoder som er brukt. Results, der man presenterer resultatene. And discussion, der man diskuterer resultatene sine opp mot andres forskning, mot erfaring fra praksis og eventuelt mot teori. I tillegg til dette så inneholder vitenskapelige artikler en metodisk refleksjon. Ofte er denne plassert helt til slutt på diskusjonsdelen. Det vil si, det er en vurdering av studiens metodiske styrker og helst svakheter, som kunne ha påvirket resultatene i en eller annen retning. Og det er disse metodiske begrepene vi skal gå gjennom i denne forelesningen. Det hevdes at vitenskapen i dag har samme definisjonsmakt på sannhet i samfunnet som kristendommen og kirka hadde tidligere. Den hellige treenighet fra kristendommen med Faderen, Sønnen og Ånden er transformert til de vitenskapelige sannhetsbegrepene reliabilitet, validitet og generaliserbarhet. I dag er det blitt nesten sånn at det er ingenting som er sant før det er vitenskapelig underbygd. Men god vitenskap er alltid nyansert, og resultatene må alltid vurderes i forhold til disse kvalitetsbegrepene. Vi skal nå konkretisere og gi eksempler på hva disse metodebegrepene kan omhandle. Reliabiliteten påvirkes av tilfeldige feil, det vil si feil som kan variere fra måling til måling, og som kan påvirke resultatene i flere retninger. Feil som tilslører og reduserer presisjonen på resultatene. Pålitelighet, nøyaktighet og etterrettelighet kan være dimensjoner av reliabilitet som vi skal se litt nærmere på. Validiteten påvirkes av systematiske feil, eller bias på engelsk. Systematiske feil er mer alvorlig, da det kan forårsake at vi måler noe annet enn det vi faktisk tror. Relevans, gyldighet og refleksivitet er validitetsbegrep vi skal se litt nærmere på. Generaliserbarhet eller overførbarhet handler om i hvilken grad resultatene vi får fra våre spesifikke studier kan være gyldige for populasjonen vi ønsker å uttale oss om. Generaliserbarhet kalles også for ekstern validitet, men de andre validitetsbegrepene ovenfor kalles intern validitet. Innen kvalitativ forskning kan resultatene ikke generaliseres til en populasjon, men de kan likevel være overførbare til lignende settinger, sammenhenger og til teori. Vi skal nå se litt nærmere på de ulike reliabilitetsbegrepene og starte med pålitelighet. Pålitelige kilder er vesentlig innenfor forskning, og da er spørsmålet, hvor finner du disse kildene? PubMed eller VGNet? Anerkjente fagdatabaser er selvsagt anbefalt å søke i, noe dere har fått litt trening i. Som dere har erfart, er det jo en jungel med informasjon der ute, og det er ikke alltid like enkelt å navigere. Så, du finner fagfølgevurderte artikler publisert i anerkjente vitenskapelige tidsskrift. Men er artiklene relevant for din problemstilling? Da må du til en viss grad forstå og vurdere innholdet. Og du må også se på alderen på artiklene. Hvor gammel den kan være, er litt avhengig av hvilket fagfelt du er innenfor, og problemstillingen du skal undersøke. Men ikke eldre enn 10 år kan være en uskreven regel å forholde seg til. Representerer de artiklene eller den litteraturen du har funnet et riktig bilde av virkeligheten? Eller har du plukket artikler som favoriserer en spesiell forståelse, side av fenomenet som studeres, sånn at det fremstilles en skjevhet av virkeligheten? Har vi klart å være nyansert nok?
Som sagt, ikke alltid like enkelt å vite, men spørsmålet må vi stille oss. Så kommer vi til referering. Og her skiller vi vitenskapelig tekst fra annet skriftlig materiale. Hva er hensikten? Jo, det er uetisk å late som om kunnskapen tas ut fra eget bryst når det er andre som har produsert den. Æres den som æres skal er et viktig prinsipp innenfor vitenskapsproduksjon. Og hvordan referere? Ja, det kan være en hodepine for mange studenter og andre. Som du vet så finnes det ulike referansestiler knyttet til forskjellige akademiske miljø. De ulike tidsskriftene har i tillegg ulike krav til referering. Det viktigste altså i en studentoppgave er at du er konsekvent og tro mot den stilen du velger å bruke. Pålitelighet og nøyaktighet er et viktig aspekt i forhold til målinger du gjør i et prosjekt. For å kunne reprodusere resultat må de ulike leddene i en måleprosess være fri for unøyaktigheter. Målet er alltid at uavhengige undersøkelser skal gi tilnærmet identiske resultat. Sannsynligheten for målefeil, programmeringsfeil, instrument, apparatfeil etc. skal være minst mulig. Å telle noe og punche data, analysemetoder, i hvilken grad har vi klart å gjøre det uten feil? Usikkerhet i målinger kan blant annet vurderes ut fra spredningen i data. Ut fra gjennomsnittlig avvik fra gjennomsnittet. Standardavviket eller standard error sier noe om hvor sikkert estimatet vi har funnet. For eksempel her har vi en gjennomsnittsalder på 26 år versus 30 år i to grupper vi sammenligner. I dette eksempelet er 86 år et mer nøyaktig estimat på gjennomsnittet enn 30 år i den andre gruppa på grunn av større standardavvik på sistnevnte. Tilfeldige feil virker i begge retninger og gjør resultatene mer tilsløret. Ved å øke utvalgsstørrelsen vil tilfeldige feil eller unøyaktigheter bli mindre og en får mer sikre estimater og bedre presisjon. Nøyaktighet er også et viktig aspekt i forhold til bruk av spørreskjema i en undersøkelse. For eksempel, har du gitt god nok informasjon til informantene på forhånd, sånn at de vet hva som er hensikten med undersøkelsen? Hvilket tidsvindu ber du informantene huske? Over en uke er ofte vanskelig og gir unøyaktige svar. Er spørsmålene utformet presist og entydig, eller kan noe misforstås? Hvordan er svaralternativene angitt? Er de uttømmende, det vil si finn hver informant et svaralternativ som er relevant for den enkelte? Begrepet etterrettelighet brukes ofte i forskningsetikken som et sett av ulike normer for forskning, nemlig transparens, uavhengighet og samfunnsansvar. Transparens betyr at forskeren skal redegjøre for forhold som kan farge resultatene. Det kan være alt fra eventuelle finansieringskilder eller andre økonomiske interesser til metodiske svakheter ved prosjektet. Alle ledd i forskningsprosessen, fra utforming av problemstilling til bestemmelse av utvalg, datainnsamling, analyse og fortolkning, skal vurderes fra et etisk perspektiv. Uavhengighet. Ingen forskere er fullstendig uavhengig, men skal så langt som mulig bestrebe seg på å ikke la politiske eller institusjonelle bindinger påvirke resultatene. Og så var det samfunnsansvar. Forskeren skal bringe inn sine kunnskaper i den offentlige sfære der de er relevant. Man skal samtidig arbeide mot misbruk av dem. Forskeren bør derfor, hvor det er naturlig, søke å integrere og respektere alternative kunnskapskilder, sånn som tradisjonell kunnskap er. Så skal vi se litt nærmere på validitetsbegrepet. Validitet handler som sagt om sannsynligheten for systematiske feil i forskningen. Som en metafor så kan vi si, har vi rettet søkelyset i riktig retning, eller har vi gjort en grunnleggende feil at vi har stilt opp kamera østvendt for å fotografere solnedgangen? Validitet er knyttet til begrepene relevans, gyldighet og refleksivitet, som vi skal se nærmere på nå. Jeg vil tydeliggjøre at validitet er ikke enten eller, det er alltid et gradspørsmål.
Relevans det første validitetsbegrepet. Krav til relevans kan like gjerne omfatte prosjektets problemstilling som resultatene som kommer ut. Prosjektets relevans innebærer at forskeren godt orientert i litteraturen på feltet, bidrar resultatene våre med noe annet enn det vi faktisk vet allerede. Var metoden et egnet redskap til det aktuelle formålet? Usikkerhet knyttet til undersøkelsen må legges åpent frem. Hva økonomisk og tidsmessig realistisk? Hvilke rammebetingelser har vi? Eventuelt vurdering av det praktisk gjennomførbare kontra den ideelle fremgangsmåten. Leseren av en artikkel skal bli delaktig i prosessen knyttet til valgt metode. Noen metoder i liten grad avhengig av utøveren, mens andre igjen svært personavhengig. Har vi brukt relevante begrep og metoder for å studere de fenomenene vi skal se på, eller for å besvare problemstillinger? Det overensstemmelse mellom det vi sier vi skal undersøke og det vi faktisk undersøker? Og mennesker så dreier det seg ofte om innstillinger, holdninger, opplevelser, kunnskap og lignende. Abstrakte fenomen som ikke alltid kan måles eksakt. Det opplagt å ikke måle volum i meter, men det ikke så åpenbart at symptomer blir ulikt oppfattet av pasienter som blir spurt. Vi risikerer at folk svarer sant om noe annet enn det vi faktisk mente å spørre om. Originalitet kan også si noe om relevans. En ny problemstilling kan gi opphav til original kunnskapsutvikling. Originalitet og relevans kan også omfatte metodetilnærming, og utvikle en ny vei til kunnskap om et velkjent tema kan gi nyanser som endrer vår forståelse av en gammel problemstilling. Og kreativitet og muligheter for innovasjon etter hvert blitt et viktig kriterie for å få midler til nye prosjekt. Ved å stille spørsmål om gyldighet kan vi forebygge systematiske feil eller bias i forskningsprosessen. De ulike feilkildene har fått navn etter hva som forårsaker feilen. Vi har response bias, for eksempel en spørreundersøkelse. Respondentene kan svare slik de ønsker å fremstå, ikke slik som de faktisk er. For eksempel at de trener mer, spiser sunnere, etc. Det kan også være at spørsmålene upresis, sånn at de svarer på noe annet enn det vi faktisk mente med spørsmålet. Vi har recall bias. Vi ber respondenten huske for langt tilbake i tid. Det en gylden regel å ikke spørre om forhold lengre tilbake i tid enn en uke. Vi har seleksjonsbias. Det kan være at studieutvalget ikke representativt for den populasjonen resultatene skal gjelde for, eller at utvalget i en casegruppe vesensforskjellig fra kontrollgruppen, for eksempel i forhold til alder, utdanning, sykdom, eller alle egenskaper som viktige å sammenligne. Vi kommer tilbake til dette litt senere. Vi har observer bias. Det kan skje i for eksempel intervensjonsstudier, hvor forskeren vet hvem som i intervensjons- og kontrollgrupper, og har muligheten til å påvirke både prosess og resultat. Der sånne ting kan skje, så er det ikke uvanlig å kjøre dobbelt blinde studier, der hverken forsker eller deltaker vet hvilken gruppe deltakerne tilhører. Vi har reporting bias. Det betyr at forskeren kan ha en tendens til å rapportere kun statistisk signifikante eller betydningsfulle endepunkt, og utelate de som ikke er fullt så betydningsfulle. En forlengelse av denne feilen publication bias. Det vil si at tidsskrift publiserer kun artikler som viser til forskjeller av betydning, og det kan være forskjeller i bivirkninger etter medikamentbruk, det kan være forskjell mellom grupper i ulike endepunkt som funksjon, symptom, etc. Akkurat denne formen for systematiske feil problematisert i programmet Folkeopplysninger med Andreas Wahl, som jeg anbefaler dere å se. Og så lenge NRK har den her på programmet, så ligger lenka nederst på siden. Refleksivitet det tredje validitetsbegrepet vi skal gå gjennom. Refleksivitet innen forskning definert som the project of examining how the researcher and intersubjective elements impact on and transform research.
Begrepet refleksivitet oppstod fra kvalitative metoder hvor subjektivitet vesentlig, og der forskeren kan betraktes som et instrument i forskningen og i større grad påvirke prosess og resultat. Refleksivitet handler om i hvilken grad forskeren evner å reflektere rundt og synliggjør faktorer som kan ha påvirket arbeidet. Innenfor kvalitativ forskning handler det blant annet om å redegjøre for fortolkningsgrunnlaget sitt, alt fra kontekst under datainnsamlingen til egen forforståelse, altså den ryggsekken du har på eller de brillene du ser med, for å bruke metaforer. Refleksivitet er også viktig innenfor kvantitativ forskning, og også her handler det om å reflektere over hvordan de ulike metodiske aspektene kunne ha påvirket reliabiliteten, validiteten og generaliserbarheten av de resultatene vi har kommet frem til. I studentprosjekt så kan man vise refleksivitet gjennom å tydeliggjøre hva man har lært og hva man kunne gjort annerledes i et nytt forsøk, og gjennom dette vise hva man har forstått av forskningsprosessen. Avslutningsvis i et vitenskapelig arbeid er det på sin plass å reflektere over hva som fortsatt gjenstår å finne ut av, eventuelt er noen nye spørsmål som dukker opp. Det siste validitetsbegrepet er ekstern validitet, eller generaliserbarhet, som det ofte kalles. Spørsmålet da, kan man anta at resultatene fra vårt utvalg i den aktuelle studien er representative for den populasjonen vi ønsker å uttale oss om? Eller har vi fått en seleksjonsbias som gir oss et skjevt bilde av virkeligheten, at de vi har endt opp med her har vesens forskjellige egenskaper fra populasjonen? Om resultatene er generaliserbare avhenger av hvordan utvalget er trukket ut. For å kunne generalisere til populasjonen kreves det at utvalget er tilfeldig trukket. Utvalgets størrelse har også betydning. Jo større utvalg, desto større sannsynlighet er det for at det er representativt for populasjonen. Hvis vi har gjort en survey eller spørreskjemaundersøkelse, så vil også svarprosenten være av betydning for generaliserbarheten. Hvis den er lav, for eksempel under 50%, så kan vi mistenke at de som har svart ikke representerer populasjonen. Som en start på oppsummering kan vi bruke skyting på blink som et bilde eller metafor på reliabilitet og validitet. Validitet går på i hvilken grad pilene eller skuddene treffer målet, mens reliabilitet går på hvor samlet pilene treffer et område. Det mest optimale er selvsagt om alle pilene er samlet i midten av blinken. Da har vi både høy reliabilitet og høy validitet. Hvis pilene hverken treffer mål eller heller ikke er samlet, har vi både lav reliabilitet og lav validitet. Hvis en serie med skudd er samlet, er de reliable, selv om treffene kan ligge utenfor blinken. Altså høy reliabilitet, men lav validitet. Og den siste muligheten, lav reliabilitet, høy validitet. Bildet vil se cirka sånn ut. Skuddene treffer delvis mål, men er ikke sentrert og samlet. I virkeligheten er det ikke mulig med høy validitet når en har mange tilfeldige feil. Videre, har vi lav reliabilitet i en studie av ulike årsaker, så måler vi en svakere sammenheng mellom variablene enn det i virkeligheten er. Har derimot studien lav validitet, ja, da kan det hende at vi faktisk måler noe helt annet enn det vi i utgangspunktet hadde planlagt. Og det er klart at de her systematiske feilkildene er de mest alvorlige, og de som vi må tilstrebe å unngå, eller holde så lav som mulig. Og det gjør vi best ved å designe og planlegge studien på en best mulig måte. Da har vi vært gjennom kvalitetsbegrepene innenfor vitenskapelig arbeid, nemlig reliabilitet, validitet og generaliserbarhet. Og vi har gitt eksempler på ulike dimensjoner innenfor hvert begrep. Denne lista er langt fra uttømmende,
Forskjellige fagdisipliner vil kunne nyansere og vektlegge faktorer ulikt, og kanskje ha et litt forskjellig begrepsapparat. Uavhengig av fagdisipliner, så er refleksjon rundt reliabilitet og validitet en vesentlig del av forskningens grunnprinsipper. Og i hvert eneste vitenskapelige arbeid så bør denne diskusjonen være til stede. Det er faktisk forutsetninger for å kunne vurdere kvalitet i forskning. Takk for nå.